Vi må jo få takke for at han alltid byr på seg selv, da, ja. Og alltid gir av seg selv. Det alltid gøy rundt Kjær, det må jeg si. Kjær har vært en markant figur I norsk hockey I mange, mange år, og ser det blitt færre av de siste par årene, så har han også vært sjefen for de gode tider når bøttene og medaljene rant inn på Jordal. Han skal ha en stor del av æren for måten kontinuiteten bygget på i Vålerenga, og måten de bygget på i Vålerenga, så I tillegg så har han også vært veldig utadvendt, som har gitt norsk hockey eksponering. Altså, jeg har jo spilt ishockey sammen I Furuset, så jeg mistet en god venn, en fargeklatt. Jeg mistet en god venn. I hockeyen, sånn sett. Altså, nå har jo Kasper holdt på I 10 minutter, så nå må vi andre få slippe til litt også. Men han, alle vet hvem Kjær Så vi mister en som har vært en god ambassadør for hockeyen. Nej, jag kan inte säga det jag skulle säga. Alltså, jag får säga det lite snällt. Jag tror att 7 år kamperade vi ihop på kontoret. Va? Till slut så gadd jag inte längre, det måste jag säga. Och äntligen har alla förstått att jag gjorde rätt redan för 7 eller 10 år sedan. Nu, då. Och det som jag alltid sagt, det är fantastiskt. Du är den första människa som jag känner som har 2 munnar och 1 öra. För annars så vore det ju tvärtom. Man ska ju lyssna dubbelt så mycket som man pratar. Och då kan det inte vara så hos dig då. Men... Tusen takk for denne tiden, og vi ses nå senere også. Ja, Kjær, da var det over for denne gang. Jeg håper at det ikke blir noen nav eller andre ting, at du finner en fin jobb og trives med det. Og så blir det litt rart at du ikke direktøren I klubben der. Det blir litt rart. Hei, Kjær. Vi har jo spilt sammen. Jeg har vært treneren din da du har vært direktøren. Jeg har vært motstanderen din kanskje mer de siste 15 årene. Vi har kranglet og slåss, men alltid vært moro rundt deg og ønsker deg bare lykke til I ditt sivile liv. Takk for nå.